Så så jeg meg selv i speilet, og så sier jeg høyt da. Det ganske kleint altså, å si det høyt. Jeg er glad i det. Og jeg begynte å hulke, og jeg skjønte ikke bare hva er det som skjer. Vet du hva, det her endrer meg så raskt. Det endrer meg så mye, jeg får det så mye bedre. Og det er jo sånn, når du finner en skatt, så vil du gjerne at det her vil jeg at alle andre også skal få føle på, kjenne på. Og så leste jeg på at det første halve året av 2020, så skulle jeg da ha fri. Jeg skjønte ikke hvorfor. Men jeg stoler jo så mye på lesing at når det da kom, så var jeg sånn, ok, men da skal jeg fri. Og så skal du reise mest mulig fra skolen slutte her. Da leste jeg på at du må komme deg hjem den datoen i Spania. Så dro jeg hjem den dagen. Dagen etterpå så stengte Spania. Det er så rart å leve egentlig i en verden hvor at folk ikke vet om den her indre GPS-en, altså. Alt trenger å bli synlig akkurat nå. Fordi at det er så mye skjulte agenda rundt omkring. Alt skal opp i dagen, alt skal opp i lyset. For at en skal være med opp i lyset, så må en gå opp i lyset. Altså, skal en være med i utviklingen, så må en utvikle seg. Det sier seg selv akkurat nå. Fordi at akkurat nå så er det så mye polarisering, splittelser, og det her er den store splittelsen som er på å skje i verden akkurat nå. Hvor at nå må du være med. Kom igjen, bli med. For blir de ikke med, så blir de hengende tilbake igjen da. Marit Reitan, hjertelig velkommen skal du være tilbake på podcasten. Tusen hjertelig takk. Jeg har jo intervjuet deg mange ganger tidligere. Visst har du det. Og vi har jobbet mye sammen. Vi har faktisk skapt 3 kurs tidligere. Nå blir det et kurs til. Jeg har hatt så mye glede av også å gå på din skole, Agape-instituttet, som i år feirer 20-årsjubileum. Og da synes jeg det var perfekt at vi kan ha en liten samtale om deg i hele denne reisen. Fordi du har altså drevet dette instituttet i over 20 år, og det har vært en skole, du har hatt hundrevis av elever, kanskje 1000 også, gjennom det forløpet der. Og du har også gitt readinger i underkant av 10 000 readinger. Og det er mye, altså jeg vet ikke noen i Norge som har gjort det samme. Og da tenker jeg at her ligger det mye erfaring. Du har snakket med så mange mennesker, du vet, du har jo da en følelse av hva folk står i, hva folk sliter med, og du kan jo selvfølgelig ikke dele det, men du har jo et inntrykk av, ok, dette er det som kanskje gjør at folk får gjennombrudd, dette er det de fleste står i, og så er det Marit i alt dette her. Hvor står Marit i det? For jeg tenker at du har gitt så mye til andre over alle år, og så lurer jeg på hvordan din egen utvikling, din egen selvutvikling har vært gjennom disse årene. Og så er det kanskje noen som er helt nye til deg også, og da har jeg lyst til å begynne med hvor hele reisen startet, slik at vi forstår hvor du kom fra. Fordi jeg vet det var et øyeblikk hvor du sto foran speilet mange, mange år siden, og det satte i fart hele den karrieren, hele det livsforløpet du har hatt siden det. Det er snart 30 år siden faktisk. Og jeg var i en situasjon i livet som mange ville kalle en livskrise. Og så dro jeg på hytte for meg selv, og så hadde jeg med meg en selvutviklingsbok. Louise Hay, jeg tror den het Helbred ditt liv. Og så var jeg sånn, ja, den boka ble jeg trekt mot. Så den tok jeg med meg, og husker at jeg lå der første morgenen i en sånn anneks på denne hytta da, ved sjøen helt alene, og så var jeg sånn, hva består det her av, og hva skal jeg lære her, og hvorfor har jeg tatt med denne boka, og så begynte jeg å lese i den, så var en av de første øvelsene var at jeg skulle gå bort til speilet, og så skulle han se seg selv i speilet, og så skulle han si at han var glad i seg selv. Så teit, synes jeg. Og så patetisk. Ja, det er også så enkelt. Ja, nei, det var noe en teit øvelse, men ok, jeg skal nå være flink pike da, så skal jeg nå gå og gjøre det da. Så var det sånn lite bad på den annekset, jeg går bort til speilet, litt sånn arrogant, nonchalant, eller hva man skal kalle det. Og så jeg meg selv i speilet, og så sier jeg høyt da, for jeg skal si det høyt. Det er ganske kleint altså, å si det høyt. Jeg er glad i det. Så meg rett inn i øynene, og der kom det, tårene spruta. Og jeg begynte å hulke, og jeg skjønte ikke bare hva er det som skjer, hvorfor reagerer jeg så sterkt på det her? Og så tenkte jeg, herre min, at jeg får prøve en gang til, og jeg klarte ikke noe så enkelt som å stå og se meg selv i speilet, og si at jeg var glad i meg selv. Så tenkte jeg, ok, her har vi en vei å gå. Så da satte
jeg i gang da, med å lese bøker, og jeg en sånn person som, hvis jeg gjør noen ting, så går jeg helhjertet inn i det. Så det var bokstavelig talt hundrevis av bøker. Jeg bare leste og leste og leste alt av sånn litteratur som jeg kunne komme over. Og jeg gjorde øvelser og øvelser og øvelser og øvelser, og så kjente jeg på det at jeg kommer til et visst punkt, men det er akkurat som jeg ikke kommer riktig dypt nok, jeg kommer ikke lenger på et vis. Og så tok jeg en sånn beslutning et eller annet sted i meg, at vet du hva, jeg vil mere. Jeg vil dypere, jeg vet ikke hvordan, men ok, jeg vil det. Og så kom jeg over en utdannelse da, som handler om kommunikologi, hvor at vi går inn i underbevisstheten og omprogrammerer og sånn. Og så gjorde jeg det da, en 6 uker sånn modul, litt over tid. Jeg tror jeg tok til sammen 8, for jeg gikk en par av de modulene en gang til, med som metaperspektiv. Fugleperspektiv, se seg selv i et annet perspektiv. Og så kjente jeg da at, nå går det så mye raskere når jeg går i underbevisstheten. Når jeg begynner å omprogrammere der, trosystem som jeg ikke vet om, og det som ligger ubevisst da i hjernestammen, i stedet for at det ligger i hjernebarken, og det har det med meg hver dag, så gikk vi dypere, og det var på en måte en sånn omprogrammeringsperiode. Så kjente jeg at, vet du hva, det her gjør meg så godt. Jeg kjenner at jeg begynner å få mer trygghet i meg selv, mer selvtillit, mer egenkjærlighet og så videre. Og så ga det en sånn mersmak, for at det er sånn, ja, jeg kan ha det enda bedre, og så kan jeg ha det enda bedre. Oi, jeg vil ha en øvelse til, jeg vil gjøre en modul til, jeg vil ha mere, ikke fordi at jeg ikke var bra nok som det jeg var, men fordi at jeg ville ha det bedre. Og det skiftet mellom at jeg gjør ikke fordi at jeg har det så dårlig, men jeg gjør det for at jeg vil ha det så bra, det skiftet begynte å komme da. Så etter jeg hadde gjort det en periode, så var det sånn, jeg vil enda mer. Kan jeg gå dypere, kan jeg gå raskere, kan jeg skape det større, den her følelsen som jeg begynte å kjenne på av selvtillit og selvrespekt da. Kan jeg få mer av det? For det er jo sånn vi mennesker er, at hvis vi da gir oss selv noe som føles bra, så vil vi gjerne ha mer av det. Og så kom jeg over da et sted hvor at de drev og leste hverandre. Og da handler det rett og slett om å gå opp i tredje øye, altså det her pinnalkjertelen som vi alle sammen er født med, den indre GPS-en, fasiten vår, som de fleste tenker er noe humbug, eller rare greier, eller noe alternativt, og så videre. Altså det er noe vi er født med. En indre GPS som er der, det er fasiten, det er noe vi alle har, svarene ligger der, klar for når vi er klar til å få dem. Og når jeg oppdaget det, da var det som å sette seg på et hurtigtog. Og så kjente jeg at, vet du hva, det her endrer meg så raskt, det endrer meg så mye, jeg får det så mye bedre når jeg gjør det her, sånn at jeg vil at andre skal oppleve det samme, jeg vil at andre skal skjønne at vi mennesker er så fantastiske, vi er ikke bare følelsene våre, eller bare kroppen, eller bare utseende, eller vi er så mye dypere og så mye større og mye bedre enn det da. Og det er jo sånn, når du finner en skatt, så vil du gjerne at det her vil jeg at alle andre også skal få føle på, kjenne på, få tilgang til. Så da startet jeg å lese folk, og da var jeg en sånn torsdag, og jeg begynte å lese folk, og på mandagen så var jeg massivt med telefoner, og så lang historiekort. Da bestemte jeg meg at, vet du hva, det her må flere lære. Og så startet jeg å lese massivt med folk, og så startet jeg skole for 20 år siden. Jeg har 20-årsjubileum i år. Og så har det da gått, bokstavelig talt flere tusen mennesker der da, som har lært å lese seg selv, og har lært å lese andre. Og blitt kjent med seg selv på en mye dypere, sterkere måte da, som du også opplevde når du gikk på den skolen. Og nå har jeg som sagt drivet den i 20 år, og jeg kjenner at jeg brenner like mye for menneskers utvikling i dag, og kanskje nesten enda mer enn jeg gjorde da. Fordi at den tida vi har akkurat nå. Så når jeg leser folk nå, så ser jeg at frykten er større enn jeg har vært på veldig lenge. Fortvilelsen er større. Det her at folk begynner å tro at de fortjener å ha det vondt, eller fortjener å
ja, ikke finne seg selv, eller og at de ikke fortjener det som er godt, da. Og så ser jeg også at veldig mange står fast. De gjør det samme, får det samme, gjør det samme, får det samme. For de går inn i sånne trossystem hvor at ja, men det er noe hit og ikke lenger. Og så skaper en det vi kaller for hverdag. Så går de tutler dem rundt i sin egen hverdag, og det er ikke noe galt med det. Samtidig så kan jeg da oppleve da med kundene som kommer og blir lest, at de er så fortvila over det. De ønsker noe mer, de ønsker noe dypere osv. Og så er det mange som leter utover, da. Og så handler det om at vi trenger å gå innover. Så når vi da lærer oss å gå innover, og vi lærer oss å lese oss sjøl for eksempel, eller å søke svarene i oss selv, eller kjenne etter hva har jeg lyst til? Hva er det jeg ønsker? Hva er det jeg trenger? Og jo oftere vi velger det vi trenger, i stedet for det vi ønsker, jo mer får vi det vi virkelig trenger, da, jo mer går utviklinga, og jo mer i takt med og pakt med blir det her det vi trenger og det vi ønsker. De blir mer bestevenner etter hvert. Men i starten så kan det være at jeg ønsker å sette meg ned og spise en haug med sjokolade nå, men det jeg egentlig trenger er å komme ut i skogen og springe, for eksempel. Mens etter hvert så blir det her ønskene og trenger, de blir bestevenner. Og det er da vi virkelig får fart på utviklinga, da. Når vi blir mer i balanse, rett og slett. Mm. Og du har vel reflektert en del over din egen utvikling også, for det var jo ikke sånn at du begynte skolen, og så er alt bra, på en måte. Du var på plass 100%, og vi kjenner jo deg som en som gir masse råd og perspektiver og innspill og verktøy. Og så er det ganske mange som ikke vet om deg, da. Og jeg tenker også at av og til kan det kanskje føles som et stort ansvar når så mange lytter til deg, og da tenker jeg, hvordan har Marit det i alt dette her? Hvordan ivaretar hun seg selv? Hun er vel sikkert på sin egen selvutviklingsreise, selvfølgelig. Og jeg vet at du har hatt et stort skifte. Det var vel under korona at du hadde enda et sånt stort skifte igjen. Har du lyst til å dele litt om det? Ja, for det er jo som du sier, altså når en skal ivareta så mange, da, på det meste så har det jo gått 120 stykker på skolen. Det gjorde en stor endring på etter koronaen, for da brukte jeg det som en sånn brekkstang, da, til at ok, nå handler det ikke kun om å gi mest mulig utover og ivareta flest mulig, for jeg ble så ivrig da når jeg så transformasjonen til folk, ikke sant, hvor at jeg for eksempel som starter på skolen, som er veldig sånn sjenert og beskjeden, og så ser jeg hvor hun vokser, og ser hvor hun utvikler seg, og hun deler masse, rekker opp handa masse, ser at du får selvtillit og så videre. Så det blir jo en sånn et ønske om å gjøre det mer også for andre, ikke sant? Så etter hvert så merker jeg det at når det var på det meste da, når du har 75 stykker på venteliste som står og tripper og vil ha time, har masse kurs, hadde masse kurs foran meg, hadde ikke tid til å ivareta meg selv, og det begynte å skje ting, sånn, plutselig så gikk ei vannpumpe på eiendommen min, det var sånn, oi, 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 nå har ikke jeg vann inne i huset, hva gjør jeg nå? Altså det begynte å skje en del sånne ting, og da skjønte jeg at ok, nå skjer det noe som gjør at jeg er nødt til å stoppe opp. Og så leste jeg på at det første halve året av 2020, så skulle jeg da ha fri. Og jeg skjønte ikke hvorfor. Men jeg stoler jo så mye på lesing at når det da kom, så var jeg sånn, ok, men da skal jeg fri. Har ikke noe lyst til det, i det hele tatt. Jeg føler ikke at jeg trenger det engang. Jeg vil ikke. Og så hadde jeg lest på det, og så hadde jeg også lest da, det hører med til historien, at jeg leste på at jeg skulle si opp det fantastiske kurslokalet i Oslo, som da kostet flesk mye i måneden, rett før koronaen kom. Uten å vite at korona kom. Uten å vite at koronaen kom. Så si opp lokalet ditt i dag, og så skal du ha fri, og det var da i midten av 2019, og så gjorde jeg det. 2 timer etter jeg leste på det, så gjorde jeg det, og det var jo drømmestedet mitt. Jeg hadde jo ordnet så fint, det var peis der, og det var 3 sofaer, og det var svært kursrom, og kjøkken og alt mulig, ja. Nå er det heller på å gjøres om til hotell da.
faktisk. Men i hvert fall så leste jeg også på at du skal holde det siste kurset i Oslo den 7. og 8. mars, og så skal du reise mest mulig fra skolen slutter her i november, og fram til slutten av januar skal du reise mest mulig. Så var jeg i Tanzania, var i Thailand, jeg var i Spania, så leste jeg på at du må komme deg hjem den datoen i Spania, fra Spania, det var siste frist. Så dro jeg hjem den dagen etter så stengte Spania. Så holdt jeg det kurset i Oslo, 2 dager etterpå så stengte Oslo. Eller det var 3 dager, det spiller ingen rolle, 2-3 dager etterpå, ja. Og da var det sånn, ok, nå har jeg fri. Og det er sånn at hvis den da, som jeg hadde da gjort i mange år, går der og tar imot, gjør en endring her, endring der, jeg gjorde jo de øvelsene som jeg også satte i gang elevene med, samtidig så kunne ikke jeg gå fullt og helt inn, for det var så mange å ivareta. Så jeg gjorde litt der, litt der, litt der, litt der, litt der, litt der, kjente at jeg fikk det bedre og bedre og bedre. Samtidig så har jeg jo mine traumer i bagasjen, og når 2020 kom da, når det var plutselig stille rundt meg, da tok jeg en beslutning at, vet du hva, nå skal jeg lese kun 2 per dag på telefon, og så er det min tur. Mm. Og da smalt det. Mm. Skikkelig. Det var sånn, jeg hadde brekte ribbein i ryggen, altså 2 svære ribbein nederst i ryggen. Jeg fikk sånn kraftig influensa, så at jeg lå hele, altså 14 dager, nesten 3 uker. Jeg ramlet ned i brønnen, der de holdt på å lage den der nye pumper og alt det her, for det hadde de åpnet opp, og så hadde de bare lagt over en planke. Jeg kom i mørket, ramlet nedi der. Altså, det var sånn, jeg kan jo fortsatt, altså, for det var sånn ene ting etter den andre, inn etter tredje, etter fjerde. Ok, du skal ligge flat. Og så gjorde jeg det, og da kom alle traumene. Altså det som jeg ikke har rukket å få løst, det som jeg pirket litt borti, for det er sånn at vi fungerer jo på den måten, vi mennesker, at hvis vi ser oss selv som en sånn, som en følelsestank da, hvis vi fyller på masse bra, så etter litt tid så kommer det grumset som er på bunnen opp, altså. Og i og med at jeg kan jo prosessene, jeg vet jo, jeg skjønner jo at ok, her stilner det. Det er jo sånn når folk drar på ferie, for eksempel, så får de seg ofte en sånn smekk, eller de blir dårlig syk, eller et eller annet skjer hos mange da. Eller at de er så slitne første dagene at de ikke klarer å gjøre noen ting. Det er jo litt i miniformat, men det her kom i maxiformat. Fordi at jeg mistet ganske mange på kort tid, altså 5 ganske brutale dødsfall i min nærmeste krets, som var ganske hårreisende og horribel, og så jeg rakk ikke å bearbeide det ene før det neste kom, før det neste, før det neste, og så gikk jeg ned skikkelig i fortelling. Og da var det sånn, kroppen hadde sånn PTSD-symptomer. Det var sånn, hvis jeg dusjet, så måtte jeg ha dusjen på det laveste, for det måtte sildre, for kroppen min tålte ikke, kjente jeg. Og da var jeg sånn, da måtte jeg spørre meg selv, hva trenger du nå? Hva trenger du nå? Hva trenger du nå? Hva trenger du nå hele tiden? Fordi at jeg måtte ivareta, for jeg kjente at det her sitter så i kroppen. Jeg skal takle det, fordi at jeg vet prosessen, jeg kan det her, ikke sant? Så jeg vet at nå skjer det masse her. Men kroppen, den måtte jo få lov til å kvitte seg med. Så jeg ble altså så vanvittig sliten, at det var sånn, å gå fra A til B var nesten helt umulig, for jeg klarer nesten ikke å slepe beina av gårde. Og så fikk jeg sånn, jeg kan sove i 10 minutter, og så bråvåkne jeg til at hele kroppen var i panikkmodus. Og så fikk jeg roa den, og det er fint, bare få det ut, det går bra, bare få det ut av systemet, og så lå jeg ristet og sånn, det går helt fint, og så sovnet jeg igjen, og så hadde jeg klokk foran meg, for jeg hadde behov for kontroll. Hvor lenge søv jeg egentlig? Er det en overdrivelse når jeg tenker at jeg ikke søv noe lenge, for eksempel? Så da la jeg klokk foran meg, for det kjente jeg at jeg trengte. Og så jeg sånn, nå sover jeg 8 minutter, nå sover jeg 7 minutter, nå sover jeg 15 minutter, oi, nå klarer jeg 20, ikke sant, sånn. Og hver gang jeg våknet, så var det for at jeg våknet at kroppen var helt kaos, full panikk. Alt ristet, og hjertet dundret, og jeg var svimmel og alt sånt. Og så fortalte jeg meg selv at, vet du hva, her er naturlig. Fordi at du har undertrykt såpass sterke traumer opp gjennom livet ditt, og såpass mye dødsfall opp gjennom livet ditt, at jeg bruker fleip med at jeg har en hel kirkekår som en sånn heiagjeng bak der. Du må jo ha litt galgenhumor også. Men i hvert fall så gikk jeg ned i det her, og tillot det da til å skje,
Og så har jeg stoler sånn på kroppen, jeg stoler på sjelen, at vi gir ikke oss mer enn vi trenger. Så tenkte jeg, vet du hva, nå vet jeg at jeg skal ha fri et halvt år, så å si. Og dermed så kan jeg la det her få lov til å komme. Jeg kan la det her få lov til å skje nå, fordi at jeg skal jo fortsette å lage kurs, jeg skal jo fortsette skolen, jeg skal jo fortsette å hjelpe mennesker og så videre, så da må det her ut av systemet. Og det pågikk i noen måneder, og jeg gikk til og med til det skrittet at jeg sykmeldte meg 80%. Legen sa du må være 100%, det her er alvorlig, så sa jeg vet det er alvorlig, men jeg har på en måte kontroll, for jeg lar det skje. Og så handler det også om at jeg er så glad i å jobbe, så jeg er nødt til å gi meg noe av det som gir meg næring også, for det trenger jeg. Og så kan jeg la kroppen få lov til å hvile resten av dagen og gi den næringen den trenger og så videre. Og da gjorde jeg det her, og det er jo en ekstremt kraftig prosess. Og mange har nok sikkert gått under, men i en sånn prosess, samtidig så med de verktøyene jeg har, med den viten jeg har, med alle de menneskene du kan tenke deg, når man har lest rundt 10 000 lesinger, det er nesten 10 000 timer det. Det er ganske mye, altså. Sånn at jeg føler at jeg vet så mye om den menneskelige psyken, karakteren, styrken, mulighetene. Jeg kjenner meg selv så godt da, at jeg vet akkurat hva jeg tåler, og da er det mye lettere å gjøre det også. Og så er det veldig viktig det her å ikke dømme det da, at det er noe sårbart, at det er noe svagt, eller noe dårlig, eller nå har jeg gjort noe feil, og så videre. For det er mange som gjør det i en selvutviklingsverden. At det skal være sånn, alt skal være sånn solskinn hele tiden, skal alltid være blid, alltid være glad. Noen bruker til og med positiv. Og i min verden så er det, stemmer ikke det da. Fordi at vi er mennesker, og hvis vi aldri går i motbakker, hvis vi aldri takler og tåler å stå i, så blir vi heller aldri sterke. Det er som å gå inn på et treningsstudio og så si jeg skal ha det lett, og så tar du en 1,5 kilos vekt, og så, ja, det var veldig lett, for jeg fortjener å ha det lett, vet du. Så går du ut igjen. Men hvis du virkelig vil bli sterk da, så handler det om å ruste deg til å kunne stå i tøffe tider. Og jeg tenker i verden i dag nå så har vi ganske tøffe tider. Så det er kjekt å kunne stole på seg selv og ha en selvrespekt og en egenkjærlighet da. Og det kjenner jeg var premien ut ifra denne perioden. Jeg møtte igjen en venninne som jeg ikke har sett på mange år i denne perioden, og det var så godt fordi at hun kjenner hele familien din, hun kjenner hele barndommen min og så videre, sånn at jeg sa det, jeg har så behov for å snakke om det. Jeg har så behov for å snakke meg gjennom. Orker du å høre på? Ja, sier hun. Og så bare prate, og det å kunne prate med noen som vet hva jeg snakker om da, i forhold til barndom, jeg trenger ikke skjule noe, eller holde tilbake, eller noen ting, og det var så godt å få det ut. Og så fikk hun ut sine ting, og så var det sånn, så plutselig var vi ferdig med det. Så hvis jeg begynner å snakke om noe av det nå, så er det ingen energi på det, og det er ikke sånn, nei, det er jeg ferdig med, det er ikke den energien, men det er sånn, nei, jeg er ferdig med det. Jeg kjenner at nei, det affiserer ikke meg lenger en gang. Det er sånn, ja, det ble jeg sterk av, det opplevde jeg, det ble jeg sterk av. Og så kan jeg kjenne takknemlighet på det i stedet. Og det synes jeg er en styrke som jeg alltid har ønsket å ha hatt, og som jeg kjenner gjør meg godt da, når vi går inn i de tidene som vi er i nå, faktisk. Du sa jo til meg at tidligere har jeg tatt tak i småstener, og nå tok jeg tak i kampestener. Ja. Og det gir jo et klart bilde på det, og så tenker jeg at man må jo være klar for det, og alt det du har gjort før, de svære kampestenene har jo gjort deg klar til å ta de når det først kom, fordi at alt kommer litt stykkevis og delt, også for en grunn, og det er spennende å høre om at du leste på det, og de som er litt ukjente med det da, som sitter og ser eller lytter, så handler det jo om, som vi snakket om, det tredje øyet, at du leser gjennom det tredje øyet, og får en direkte kontakt med sjelen, og at sjelen rett og slett guider og veileder deg. Og det har vi jo alle, og så handler det jo om å stole på det, og det er der du er helt mester i det. Du stoler jo på det, og det er jo de som sier at du må gjøre en ting, det er litt artig, 10 000 ganger, da er du ekspert. Så du er ekspert på å lese nå! Du er herved ekspert. Erklært ekspert.
Og nå skal vi snakke med eksperten. Ja, ikke sant? Vi er så glad i å snakke om alle disse ekspertene, så nå er du i den ligaen. I den boksen, ja. Og det som også er litt interessant, det var at sjelen din sier ikke, nå skal du gjennom alle disse tingene. Nei. Sjelen sa, ta deg fri, som stemte 100%, for du skjønte jo ikke hvorfor skal jeg ta meg fri, og så kommer covid. Ja, ok, hvorfor skal jeg selge, eller hvorfor skal jeg ikke leie lenger? Ja, ikke sant, at den la det på rad og rekke for deg, men den fortalte ikke hva som skulle skje, den forberedte deg ikke på det, og det tror jeg er noe av det at, for man kan tenke sånn, får ikke du alle svar, Marit? Får ikke du bare svar på alt? Kan du ikke spørre om alt? Men du sier jo, og det synes jeg er så viktig å få frem, vi får svar på det vi er klar for å høre, og det ligger jo ikke vekst hvis vi skal få svar på alt, for da får vi jo ikke gjennomlevd det, vi får ikke forløst det. Så det er jo fantastisk med den spirituelle reisen, fordi vi får masse verktøy, samtidig så skjer livet, men vi håndterer det på en annen måte, tenker jeg. Absolutt, og så tenker jeg det sånn, Gud, så kjedelig livet skulle vært hvis vi skulle visste hva som rundt hver eneste sving. Jeg har ikke hatt noen nysgjerrighet eller noen ting, og jeg sånn, ja, orker jeg går rundt den svingen, for jeg vet jo hva det er der. Og hvis jeg ser livet som en sånn poster da, sånn orienteringsløp, og hvis jeg visste hele ruta, hvis jeg visste hva alle postene inneholder, nei, gidder jeg springe da? Nei, jeg vet ikke. Ikke sant? Så noen ganger så må vi rett og slett ta det valget da, at vi må stole på. Og sånn når det gjelder lesing for meg, så er det sånn, altså jeg har jo drevet skolen i 20 år, og har jo lest i 23 år, og 10 000-vis, så hvis at jeg ikke hadde stolet på det, da skulle jeg vært ganske tungnem, altså. Fordi at jeg sitter jo der daglig, og folk blir lest da i 45 minutter, i 45 minutter, med ganske dype, personlige ting da. Situasjoner, egenskaper, løsninger, you name it. Og så blir de helt sånn, ja, herre, men at, jeg kjente igjen alt, og så bra at du kjenner igjen, sier jeg, fordi at jeg vet jo da at de tar imot mer når de kjenner igjen det selv. Og hvis at jeg har suttet der i 23 år og enda ikke har trodd på det, det har vært litt for dumt. Så det valget der jeg bare måtte ha tatt for mange år siden. Når jeg startet med det her, og med første kunden, så måtte jeg ta det valget. At vet du hva, nå er jeg skikkelig redd her, jeg sitter når første kunden kommer, får jeg til det, kan jeg er god nok for tiden, alt det tullet her, så måtte jeg legge det ved siden av meg, og lese den personen, og så kan jeg kaste det der. Og det måtte jeg kaste første gangen jeg leste noen, altså, fordi at det var sånn, det er jo så stort, og enn hvis jeg tar feil, ikke sant, og så videre. Og så til slutt så forsvinner jo, for det er jo fakta. Ikke sant? Og det er så rart å leve egentlig i en verden hvor at folk ikke vet om den her indre GPS-en, altså. Og det her, jeg kan se sånn, første gangen når folk begynner å lese seg selv, og sånn, kan jeg stole på det? Er det riktig? Har jeg feil, enn hvis, og så videre. Fordi at når vi begynner å lese oss selv, så hvis vi tenker det her som en metafor da, at vi har en som beholder, så all tvilen ligger jo på toppen og sperrer for, vet du. Sånn at når vi starter å lese oss selv, så er tvilen vi møter først, og vanskelig å fortjene og alt det her, og så er det sånn at når vi fortsetter så går nedover, det er da vi virkelig finner det gullet. Og så er det jo alt vi trener på, blir vi bedre på, og det er jo rart med oss voksne da, at vi ikke husker. Vi gjør jo ikke det stort sett, de fleste av oss husker ikke at vi var barn, og at vi har krabbet og krabbet og krabbet, først klarte vi å krabbe, og så klarte vi å gå. Vi alle går, og det har vi øvd på om og om igjen, og ga oss ikke. Men når vi er voksne så er det sånn, nei, jeg prøvde, men jeg fikk det ikke helt til. Ja, og så røver vi fra oss selv. Ja. Jeg var i skoleelever for mange år siden som sa det, at vet du hva jeg gjør i stedet? Jeg har tatt vekk de 2 første bokstavene i ordet prøve, og så øve. Og det synes jeg var så fint sagt. Fordi at alt vi øver på blir vi som sagt gode på. Så det sier seg selv. Og så har det forundret meg, fordi at jeg tenkte av og til at er det noe mål i selvutvikling? Er det sånn at jeg skal komme meg dit, og og så har jeg ikke helt skjønt hva som skjer da, men da er jeg dette flotte mennesket, eller stor versjon av meg selv. Men jeg har
Jeg har forstått at det er alltid noe å heale, det er alltid noe å utvikle, jeg kan alltid bli mer og mer og mer av den jeg er, altså det er alltid lag på lag. Og det er jo ikke det at man skal heale seg selv i hjel heller, og bare fokus på at jeg er ikke på plass, ikke sant? Fordi det blir, tenker jeg også blir feil fokus, at jeg må heale meg selv hele tiden, jeg er ikke i mål. Samtidig så er det alltid et lag, og jeg trekker det sammen med at universet ekspanderer, sies det, at alt utvikler seg. Det eneste som er konstant er endring. Så vi er i endring, og slik jeg ser det da, fra et filosofisk perspektiv, så lærer universet, altså universet er oss, eller skaperen, eller kilden, og kilden utvikler seg gjennom oss. Så jeg ser det på en måte som at livet eller kilden oppdager nye sider av seg selv gjennom meg som Jannicke. Og derfor er det så spennende med selvutvikling når du tar imot de gavene da. Det er en berikelse, synes jeg, og det er ikke bare at alt er fint og fryd og gammen, ikke sant? Det er litt humper, men du tar det imot på en annen måte, sånn, oi, ok, her skal jeg utvide meg, her skal jeg ekspandere. Og du hadde jo enda en sånn ekspansjon nå for en tid tilbake, hvor du virkelig landet da. Har du lyst til å dele om det? Etter at det her virkelig turbulente var over da, når alt det her jeg tillot og tillot og tillot og ivaretok, og så gikk jeg inn i en sånn 2 måneders sånn fredsperiode, for å kalle det, fredet meg selv helt. Da var det sånn, ingen sosiale event, jeg sa nei takk til alt jeg fikk av invitasjoner og så videre, og så gikk jeg, da var jeg sånn Marit minutt for minutt, og da var jeg sånn, hva trenger du nå? Har du lyst til å sove litt lenger til? Vil du det? Vil du det? Hva vil du det? Og så tok jeg en sånn veldig sterk lyttende til alle mine behov hele tiden. Sånn veldig sånn overdrevet på et vis, men samtidig, det ga altså en sånn indre ro, som jeg aldri har kjent på i mitt liv noen gang. Og det vokste fram en sånn respekt, en sånn, jeg har jo alltid hatt respekt for meg selv, så jeg tenker på som 15-åringen, så når jeg tenker tilbake så hadde jeg ikke så høy selvtillit på enkelte ting, men jeg hadde veldig selvrespekt. Men det kan ikke sammenlignes med den styrken den er i dag, for da er det sånn at det handler ikke om en sånn egostruktur og mine ting er viktigst og alt sånt, men det handler om at, vet du hva, når jeg har kommet ned til den jorda her, som den sjelen jeg er i dag, og har valgt å blitt det her mennesket, så må jeg ha også respekt for det. Fordi at jeg skal være her, herifra, den datoen kommer jeg ned, og så har jeg tidsreise, og så skal jeg ut der. Og på den tida der, så skal jeg lære, erfare, utforske hvem jeg egentlig er, som det mennesket jeg er akkurat nå. Og det mennesket jeg er akkurat nå, det kjennes aldri til å bli igjen. Og det har jeg veldig respekt for. Sånn at da går ikke jeg ring og tenker som at sånn er jeg, og definerer meg og sier at sånn er jeg. Da utforsker jeg hvem jeg er nå. Sånn at den dybden i den selvrespekten, som da også gir en veldig sterk dybde og en helt annen ro i selvkjærlighet, egenkjærlighet, det har jeg aldri opplevd før i den grad som jeg er nå. Og jeg har jo tenkt i mange år at jeg har sterk selvrespekt, sterk egenkjærlighet, men det kan ikke sammenlignes. Og så merker jeg det at når jeg da ønsker meg noe, så skjer det så raskt. Veldig mye fortere, fordi at jeg merker at frekvensen min er mye høyere. Sånn at noen ganger så er det sånn at jeg tenker en tanke om at du, kanskje det har vært hyggelig å møte den. Hei, der er du, ja. Sånn. Og det har vært sånn, ja, det er helt påtagelig, altså, fordi at det går så mye raskere. Jeg har også veldig tro på det, at når du hever vibrasjonen din, så tiltrekker du deg raskere, fordi at hvis du er i de lavere vibrasjonene, la oss si at du er der mesteparten av tiden, da. Kanskje du er deprimert, eller som jeg har vært og kjent på de vonde følelsene, så manifesterer du også tregere, alt går tregere, og så matcher du samme type energier. Så går det opp i frekvens, og så går alt så mye fortere,
og tiltrekker deg mye, altså samme frekvens da, men at manifestasjonen også går fortere, og det er jo positivt, fordi at da trenger vi ikke å være så livredde for dette med negative tanker, og nei, nå er jeg nede, jeg er på lav frekvens, fordi skal du være i en, eller er du i en sorg, så skal man la seg selv være i den sorgen, så når du var i det arbeidet med deg selv, så skulle du la deg selv få være der, og virkelig forløse det. Det er ikke da du skal begynne å tenke positivt. Slettes ikke. Samtidig så er det jo sånn at når jeg gikk inn i den sorgen, da, så er det ikke sånn å, stakkars meg, jeg har mista, og ned sånn, og så går det ikke ned i frekvens. Jeg trenger ikke å gjøre det når en har det hardt eller vondt. Fordi at når vi går ned i frekvens, det er hvis at vi blir stående fast, hvis vi føler at vi ikke kommer noe videre, hvis at vi blir veldig tungsinnige og sånn, da går vi nedover i frekvens. Og hvis vi kaster positivt og negativt, så blir det mye lettere, for at, ok, nå er jeg nede i kjelleren her, og så har jeg da en retning, og det er oppover. Og i en sånn sorg da, så det å ta seg selv virkelig på alvor, og fortelle seg selv at, vet du hva, det her var såpass brutalt at, vet du hva, du skal få bruke den tida du trenger, og det å sjekke inn hele tida, hva trenger du nå, hva trenger du nå, hva trenger du nå? Fordi at det er altså så sterk en prosess å gå gjennom, at vi trenger den egenkjærligheten vi kan skape i en sånn situasjon. Sånn at det å de her tunge tingene som skjer i livet da, for livet er jo sånn. Nå har jeg mistet begge mine foreldre, for eksempel. Jeg mistet min mor da i mai i fjor. Og når vi går gjennom sånne situasjoner, sånne perioder i livet, hvis vi gjør det med respekt for oss selv, hvis vi gjør det med egenkjærlighet, hvis vi gjør det med at vi kjenner oss selv, vi vet hva vi trenger, hvor at vi lytter mer og har respekt for alle behovene da, så blir alt så mye mer verdig, så mye mer respektfullt, så mye, altså jeg vil kalle det fint altså. Sånn som jeg satt på sengekanten til min mor da, de siste 14 dagene, og noen ganger så satt der 8 timer, noen ganger 12 timer, og vet du, timene bare fløy av gårde, fordi at jeg hadde så respekt for den situasjonen, jeg hadde så respekt for det livet som hun har hatt, som hun holdt på å forlate, jeg hadde så respekt for det livet som jeg har hatt med hun, at jeg har valgt hun som mor da, for det tror jeg på som sjel, så har jeg valgt henne som mor, og det å se den kjærligheten hun klarte å skape på slutten der, hvor at hun da var inne i sitt verste mareritt, hun var flyttet på et sykehjem, og det var hennes verste mareritt, og så klarte hun å skape kjærlighet på slutten av livet sitt, som hun aldri har klart før. Hun gjorde sånn, hun hadde ikke noe språk for at ALS, så hun hadde ikke noe språk de siste årene, og da gjorde hun sånn til frisøren sin, og klappet seg på hjertet, og sendte slengkyss, og sånn. Og da var jo veldig lamma her, og var jo litt lamma i hendene, det var jo så vidt jeg fikk det til, men hun skapte altså så kjærlighet, at hun ene sykepleieren, hun stod og gråt ved senga hennes, så hun måtte gå ut, eller hun syntes selv hun måtte gå ut da, så jeg gikk ut på gangen og spurte, går det bra med det, og sånn. Og jeg synes sykepleieren virket så veldig streng da, en sånn østeuropeer, og hun var sånn, snakket litt sånn brysk og sånn, så jeg hadde en helt annen oppfatning av akkurat der og da, så når jeg så at hun hadde tårer i øynene og begynte å gråte og måtte gå ut, så gikk jeg etter henne da, så sa jeg, ja, men jeg er så glad, hun er så spesiell, for hun er så snill med oss alle sammen, hun er så takknemlig, hun er så kjærlig, så hun er sånn, når vi går ut av rommet, så opp med hendene og viser oss hjertet og sånn, og så tenker jeg, Gud, min mor klarte å skape det på slutten av livet sitt, altså. Og det synes jeg er så vakkert, og jeg har så respekt for det. Sånn at når hun gikk bort den natta, så var det sånn, jeg satt igjen med respekt, ydmykhet, takknemlighet, og det er også en enda større respekt for livet da. Så det ble vakkert midt inne i sorgen. Og så tenker jeg også at du var jo bevisst til stede der. Du snakker om at du satt der 8 timer, 12 timer. Du valgte det bevisst, du var til stede. Vi har mange mekanismer hvor vi kan flykte unna, ikke sant? Vi kan kjempe, vi kan gå inn i så mange sånne responser som kommer fra
ur i hjernen vår. Men det å gå bevisst inn i noe, gå bevisst inn i healingarbeid, være bevisst rundt sorgen. Jeg tillater meg selv å være der nå, for jeg tror når vi gjør ting ubevisst, at vi går glipp av noe. Ja. Og da kan vi lett være i offer, uten at vi vet engang. Veldig den der, stakkars meg, og det skjer alltid meg, og det blir aldri bra. Og bare å bli bevisst på de tankene også, da har du jo hevet frekvensen allerede. Å ja, det er sånn jeg tenker. Eller er det jeg som tenker det? Eller er det tanker som skjer? Altså, dette skjer nå. At vi ikke identifiserer oss så mye med at nå skjer det oppe masse i hodet mitt. Det betyr ikke at det er jeg. Det betyr ikke at det er mine tanker egentlig. Så bevissthet har hjulpet meg så innmari i det å ikke identifisere meg med alskens følelser, men kjenne, ok, nå har jeg en følelse av tristhet, nå har jeg en følelse av sorg, da skal jeg kjenne på den og la meg være i den, og så la den bevege seg, uten å presse gjennom noe, og så tillater jeg meg selv kanskje ikke å føle på det jeg bør føle på, og så later jeg som jeg føler noe annet, fordi jeg burde jo være positiv. Så, og da tror jeg i det da, så kommer en aksept, og i det så hever du frekvensen allerede, og jeg tror prosessen går raskere da. Det er i hvert fall det jeg har følt på min kropp da. Så er det sånn, hvis at vi har sånn at vi går inn i offer da, at vi, det er så synd på meg og så videre nå, selvmedlidenhet rett og slett, det er også en nyttig kraft. Sånn at det er viktig å ikke dømme den heller, men det handler om at vi skal ikke være det for lenge. Fordi at selvmedlidenhet, når jeg satte med brekte ribben, den situasjonen med å ramle ned i brønnen, og slo meg så stygt at det brølet utover hele hyttefeltet der, og da synes jeg ordentlig synd på meg selv også. Ja. Nå er det massivt med snø her ute, og nå har jeg brekt ribbene, og nå har Men du gjorde det bevisst. Og jeg gjør det bevisst. Ja. Går helt bevisst inn i det. Og så, når vi gjør det da, for det er så viktig å ikke dømme det, for da kan vi jo bare sånn, nå må jeg ta meg sammen, og så må jeg være positiv og så videre. Da handler det rett og slett om, ok, nå har jeg det så vondt det. Og det må jeg også ha respekt for. Jeg må jo ha veldig respekt for meg selv når jeg har det vondt. Og ofte så kan vi ha respekt for oss selv når vi, nå mestrer jeg, nå får jeg til, nå skapte jeg noe bra, nå fikk jeg klapp på skuldra, nå gjorde jeg ditt og datten. Det er mye lettere å ha respekt for. Men når vi virkelig trenger det, det er jo det når vi er virkelig nede, når vi kjenner det at, vet du hva, det her var ordentlig smertefullt, det her var ordentlig vondt, nå har jeg det vondt, det er da vi trenger oss selv mest. Det er jo et eller annet sånn uttrykk som heter sånn, elsk meg mest når jeg fortjener det minst. Og det er jo da vi virkelig trenger det. Når vi er på det mest sårbare, det er da vi virkelig trenger å ha respekt for den vi da er. For da skal vi lære noe, erfare noe som er veldig vondt. Ikke sant? Og mange i en alternativ verden, i en selvutviklingsverden, ser på det her som nederlag, da, eller at sånn, og jeg tenker, nei, helt motsatt. Fordi at når jeg for eksempel ser på min historie bakover, så har det ikke vært akkurat sølvskje i munnen og solskinnshistorie. Og det er jeg så takknemlig for. Jeg har så respekt for det. Fordi at jeg tenker, hvis jeg har gått ja, og så gjorde jeg det, og så ordnet det seg, og så gikk alt så veldig fint. Hvor er da innsatsen, hvordan får jeg de svære musklene hvis jeg ikke gjør en innsats for meg selv? Hvis alt da bare gått fremover sånn, så da kan jeg ha blitt kanskje bitter eller sur, eller begynt å kreve av folk rundt meg, eller skal alltid ha det lett, eller lettvint, eller... Så jeg tenker vi mennesker har godt av da, å oppleve vonde ting, og kjenne på smerte. For vi får jo virkelig kjenne hvem vi er, helt inn i kjernen av oss selv. Og jeg tenker det hele poenget med å være menneske, det blir kjent med meg selv. Hvem er jeg når jeg lykkes, hvem er jeg når jeg føler at jeg mislykkes, hvem er jeg når jeg er sårbar, hvem er jeg når jeg er sterk, hvem er jeg, og så videre. Men folk dømmer veldig fort da, seg selv, og dømmer dermed også fort andre. Kaller folk for energityver, eller ghoste hverandre, eller du er ikke bra nok for meg, eller vi skal tro det samme, eller og så videre. Men da stopper vi en del av læringen da. For at, som du sier, vi må være bevisst, vi må leve bevisst, for da tar vi virkelig imot.
Og vi må tørre å gå ned i dybden, og vi må tørre å gå opp i høyden, og vi må tørre å søke balanse. Og det er jo det som jeg ser som meningen av livet, da. Det er ikke meningen at vi skal skynde oss på den reisen for å komme fram til Soria Moria, eller Perleporten, eller hva det er. Altså, hele poenget er jo å finne ut hvem kan jeg være nå? Sånn som jeg sa tidligere, jeg hadde selvrespekt. Det kan ikke måle seg med den selvrespekten jeg har i dag. Jeg hadde egenkjærlighet, kan ikke måle seg med den jeg har i dag. Så vi kan hele tiden skape bedre, ikke fordi at det ikke var bra nok det vi var, men for at oi, det her stedet har jeg aldri vært før. Det her er en annen frekvens. Oi, her var det spennende. Hvordan kan jeg leke med den? Hva kan jeg skape ut ifra den her? Jeg blir blown away da, hele tiden over hvor fantastisk dette universet er, og hvor mye som er der ute, og hvor fantastisk store vi er. Jeg har jo hatt noen sånne åndelige opplevelser også, en sånn mystisk opplevelse en gang, hvor jeg bare vokste meg selv større og større og større. Det var en meditasjon hvor jeg følte at jeg så hvor stor jeg var, og hvor store vi alle er. Og det var uendelig, jeg bare vokste og ble større og større og større. Og så tenkte jeg etter jeg på en måte våknet opp fra den opplevelsen eller visjonen eller hva det nå enn var, men det føltes veldig virkelig da. Så tenkte jeg, hvorfor kan jeg ikke ha den følelsen hele tiden? Hadde jeg gått rundt med den følelsen, så hadde jeg jo vært i Soria Moria som du kaller det, eller vært opplyst eller hva. For da hadde jeg virkelig sett sannheten om hvem jeg er. Men så var det sånn, så er jeg tilbake i lille meg-følelsen, hvis du skjønner, altså Jannicke som jeg kjenner Jannicke da. Men det ga meg i hvert fall et anker og en forståelse av at ok, dette er sannheten om deg, Jannicke, og alle andre. Og that was the good news, altså. Og dette her med egenkjærlighet, jeg tenker vi mener virkelig radikal egenkjærlighet, og det går jo på å elske alt, selv de styggeste sidene av oss selv når vi er på det mest misunnelige, eller hovmodige, eller smålige, eller gjerrige, eller alle disse sidene, fordi vi alle har dem jo i forskjellig grad. For jeg tror når du aksepterer alle disse sidene av deg selv, og det handler ikke om å ta action på det, det er ikke det jeg mener, men akseptere at nå kjente jeg den følelsen, nå fikk jeg lyst til det, og nå er jeg forbannet, eller nå føler jeg det og det, og akseptere det, det er en del av det å være menneske, for da gir du slipp på motstanden, for jeg tror vi forsøker så mye å være noe vi ikke er, i stedet for å omfavne det vi er, og gå derfra og utvide oss mer da. For vi kan være så mye, uendelig mye mer enn det vi tror. Det er sånn som, det er så viktig på skolen, så har jeg jo hatt, det første, helt frem til koronaen da, så hadde jeg jo ukentlig skole, 4 økter i uka. Og vi hadde forskjellige tema hver gang. Og så var det ofte sånn at vi sa det at når vi hadde et tema, for jeg leser jo på hvilket tema passer for klassen i dag, dem som er her i dag. Så leste jeg på det, holdt et foredrag om det. Og så leste vi hverandre på det etterpå. Og da er det sånn, når vi hadde det temaet, så wow, det her må være det største temaet som vi kan, hva finnes etter det her? For det var så stort, og wow, det her er jo nesten meningen med livet, ikke sant? Og så kom neste dag, og så kom neste dag, så kom neste uke, så kom neste måned, og så går det året, og så kommer, og så sa vi ofte sånn, og her, og det her er det beste semesteret, for nå har jeg utviklet meg, nå har jeg mye bedre. Det stopper jo aldri. Nei. Sant? Og det er ofte sånn vi tenker at det kan ikke bli bedre enn det her, og da begrenser vi det allerede. Det kan alltid bli bedre, og du kan alltid få det samme igjen. Det husker jeg en teaterlærer sa til meg, at når jeg følte at jeg virkelig fikk et gjennombrudd i en scene, hvor jeg bare, nå satt alt! Det var som alle stjernene sto på linje og sånn. Og så sa hun, if you have gotten it once, you can get it again. Og det glemmer jeg aldri. Fordi at det har vært en sånn begrensende tanke for meg at oi, nå har jeg oppnådd toppen. Jeg kan jo ikke få det bedre enn det. Og det er jo, da går jo taket der. Så den har jeg kastet da. Ja, det er bra. Ja. Det er sånn, hvis du står på en fjelltopp, så finnes ikke noe tak, vet du. Hele universet. Kjempesvært.
Ja. Ikke sant. Og så hadde jeg lyst til å spørre deg litt om dine perspektiver på den tiden vi befinner oss i. Fordi slik jeg oppfatter det, så er vi i et enormt bevissthetsskifte, hvor rett og slett vi er på vei opp i et nytt bevissthetsnivå, hvor vibrasjonen er høyere. For jeg tror at alt er energi, det er det jeg har lært, og tror virkelig på, og at energi vibrerer. Og nå er vi da på vei opp i vibrasjon, altså hele menneskeheten. Og samtidig som du var inne på, når vi da går opp i frekvens også og utvikler oss, så kommer grumset opp. Og det er akkurat det som skjer akkurat nå rundt omkring i verden. Fordi at hvis vi skal ha hvis du ser det da som en metafor, som et jordstykke, og så er det i det jordstykket da, så er det masse rotter eller mus eller et eller annet, hva det bruker å være i jord da, jordrotter eller noe sånt, og som lager masse kanaler, masse hull og utarmer jorda, og så får du ikke å plante noe særlig oppå der. Og for at det her jordsmonnet skal bli bra da, for at vi virkelig skal dyrke de her fantastiske vekstene oppå det her, så trenger det her å ut og opp. Og da kommer det opp i dagen, kommer opp i lyset, sånn at vi kan skape god jord igjen. Og det er en metafor for det her som skjer nå, fordi at alt trenger å bli synlig akkurat nå. Fordi at det er så mye skjulte agendaer rundt omkring, og så trenger alt opp i lyset, og alt skal opp i dagen, alt skal opp i lyset. Og når bare vi sier akkurat de ordene der, det skal opp i lyset, fordi at alt som kommer opp i lyset kan transformeres. Det er jo en sånn gammel sayings fra barndommen, tar du trollet opp i sola, så sprekker det. Og det blir noe av det samme, altså. Det skal opp noe, ting skal bli synliggjort, hva som har skjedd rundt omkring i forskjellige land, som har vært under radaren, skal opp noe. Og så skal lyset da ta over på den måten at alle vi menneskene har gått på denne jorda noen år nå, og så har vi da ønsket å fått det bedre, og når vi ønsker å få det bedre, så ønsker vi også dermed å gå opp i frekvens. Noen sier på den måten jeg ønsker å få det bedre. Hvis du skal si det på en spirituell måte, så jeg ønsker å få en høyere frekvens, for det er det som faktisk skjer da. I det øyeblikket vi går opp i frekvens, når vi utvikler oss, så blir vi mer høyfrekvente vesen. Og da må alt det her som er lavere frekvens, det må opp og synes, det må opp i lyset, sånn at det kan bli belyst, sånn at det kan få være med videre opp, eller at det da forsvinner i jorda igjen. Og det ironiske, holdt jeg på å si, det er jo at da kan vi plutselig gå ned i frykt igjen når frekvensen går ned igjen. Og derfor blir det et litt gap, de som går inn i frykt, og de som da aksepterer, ok, dette skjer, og ser det fra det perspektivet, og bare fortsetter å utvikle seg da. Det er det som gjelder nå, fordi at det skiller litt sånn klinten fra hveten akkurat nå. Og for at en skal være med opp i lyset, så må en gå opp i lyset. Altså, skal en være med i utviklingen, så må en utvikle seg. Det sier seg selv akkurat nå. Fordi at akkurat nå så er det så mye polarisering, splittelser, og det her er den store splittelsen som er på å skje i verden akkurat nå. Hvor at nå må du være med. Kom igjen, bli med, for blir de ikke med, så blir de hengende tilbake igjen da. Fordi at alle skal opp i lyset, og en ting som er viktig å ha som en sånn betryggende energi eller tanke i bakhodet, hvis en synes at det er litt mørkt på jorda akkurat nå, så må man huske på at lyset vinner alltid. Det er sånn, hvis du går inn i det mørkeste mørke rommet, og du har en liten fyrstikk, så lyser så å si hele rommet nesten. Lite telglys der, så lyser hele rommet. Så lyset vinner alltid, det er noe som vi må ha i bakhodet. Og jo mer lys vi skaper nå, hvert enkelt menneske, og det handler ikke om denne, jeg må være så positiv energien, men det er denne, nå må jeg gjøre noe godt for meg selv. Og det å skape frykt er jo ikke å gjøre noe godt for seg selv. Så det å betrygge seg selv i disse tider, det ordner seg, det går bra, verden trenger sort og hvit, det er natt og det er dag. Egentlig så vil jo det mørke og det lyse det samme, så vi kan gå fremover i trygghet, og så trenger vi den selvtilliten og selvrespekten og egenkjærligheten som vi kan opparbeide oss nå, sånn at vi da går trygt. Sånn som jeg fortalte tilbake i der tiden jeg har vært i. Tøft, heftig, kan støtte meg på egenkjærligheten, kan støtte meg på selvrespekten, og så går jeg trygt gjennom.
Og det akkurat det vi trenger akkurat nå. Vi trenger å ha så respekt for oss selv og andre mennesker, menneskeheten rett og slett. Og vi trenger å ha respekt for den utviklingen vi skal igjennom akkurat nå. Og det ivaretar seg best mulig i disse tider nå. Frykt det siste vi trenger. Absolutt siste. Og jeg tror det mye forvirring rundt omkring, fordi at de sier det, og det ekstreme sterke meninger der, ekstreme sterke meninger der, og så det nyhetene, og så det fake news som har kommet på agendaen, fake news, og hva kan jeg tro på? Og det jeg føler beskjeden det ok, hva tror jeg? Ja. Ja, hva føler jeg? Hva sant for meg? Kan jeg skille hva som resonerer som sant for meg, og ikke? Og kan jeg våge å stå i det? Det det viktigste av det viktigste nå, at vi alle sammen må gå inn her i oss selv, og så må vi skape herifra. Fordi at nå det sånn, jo mer kokker, jo mer søl, altså. Nå det så mye såkalte sannheter, og det såpass mye løgner, og det såpass mye splittelser, og det sånn, det har begynt å bli nesten litt sånn leira, tror du på det eller det? Du for eller du mot? Og akkurat nå så trenger vi menneskene å forenes mer. Og da må vi forenes med oss selv først, sånn at vi lettere kan forenes med andre mennesker. Hvis vi unner oss selv virkelig, så unner vi andre. Hvis vi lytter til oss selv veldig, så lytter vi til andre. Har vi respekt her, så får vi også respekt til andre. Så det å gjøre den innsatsen, og jeg liker ikke å si jobben, så gjør innsatsen for seg selv nå, så kan stå trygt i disse tider som kommer nå. Og ikke minst utvikle intuisjonen som vi alle har, sånn som du har utviklet til de grader, så har jo vi alle denne intensjonen, tredje øye, magefølelse, og dette her kan utvikles, så jeg tenker det så utrolig viktig at vi legger fokus på det. Ikke sant? Utvikle den videre, slik at det kan bli den GPS-en i denne kaotiske verden, før kanskje ting begynner å bli bedre da. Og så hadde jeg lyst til å spørre deg om, du som da har lest så mange, og du har hatt mange på kurs gjennom oss, også i Wisdom from North, og du har sett så mange skjebner. Hva det folk sliter mest med, og hva den raskeste veien til forløsning? Jeg vet at dette var store spørsmål! Nå skal du høre med hele meningen med livet et lite øyeblikk. Ja. De fleste med sånn grunnleggende følelse av å ikke være bra nok. Så den her, jeg bruker å kalle leken da, ikke bra nok leken, det tror jeg de aller fleste mennesker leker. Og noen vil være så bort ifra den at de hever seg til arroganse, så det blir som en sånn pendel som svinger enten ned til bra nok, eller så går det helt til motsatt side. Men vi skal helst i balansen der. Det her at, ja, hvis vi tror verdensmestere på alt, så går vi ikke inn i utvikling, da jo ikke noe vits å utvikle seg, for jeg kan alt, jeg vet alt, ikke sant? Det jo den der. Og så har du den på andre siden, hvor at jeg ikke bra nok. Jeg duger ikke, rett og slett. Og i disse Facebook-tider og sosiale medier og sånne ting, så det veldig fort gjort å begynne å sammenligne seg, og begynne å danne seg bilder av andre, at andre går rundt med et smil om munnen hele tiden, og helt Synnøve Solbakken og verdensmester i alt mulig. Og så ikke det sannheten. Sannheten jo at vi, alle mennesker, går og leter etter oss selv, og leter etter svar, og har våre utfordringer, for det skal vi jo ha. Så for meg en veldig rask måte, det jo selvfølgelig å lære seg å lese med tredje øye, fordi at der har vi jo GPS-en, der vil fasiten og alt. Og så handler det også om å ta imot når vi får en følelse, når vi går i nærheten av et annet menneske, snakker med et annet menneske, og vi kjenner at vi reagerer på noe. Og ta eierskap til den følelsen, for det min følelse. Når jeg kjenner frustrasjon over det mennesket, det min følelse. Det mennesket der kan ikke komme bort og så stille seg her, og så injektere den følelsen i meg. Det min følelse, det treffer noe i meg. Sånn at det noe der jeg kjenner at, ok, det treffpunktet der da, det kan jeg gjøre noe med, og ingen annen enn meg. Jeg kan ikke regulere det mennesket til at det skal oppføre seg annerledes, snakke annerledes, være annerledes, behandle meg selv, behandle seg selv annerledes. Det meg selv jeg må gå i. Og hvis jeg da kaster skyld og ansvar og sånne ting, så det så mye lettere at, ok, nå blir jeg irritert på hun eller han eller et eller annet, ok, da det et treffpunkt i meg. Hva grunnen til det? Og så kan en da reflektere over,
hva var det trefte, og hvorfor? Og så kan en da ta en beslutning om at, vet du hva, ok, jeg fant ut, det handler egentlig om det og det og det, og det fra barndom, eller det og det trossystemet, eller den og den holdningen, antagelsen, og så videre. Vil jeg ha det med meg videre, eller vil jeg si at her stopper det? Og hva vil jeg ha i stedet for? Fordi at vi må alltid, hvis vi fjerner et eller annet i livet, så må vi fylle på noe annet. Vi er som sånn, du kan tenke deg, hvis du har hull i et tann, og tannlegen borer, så må han fylle på en plombe, for ellers så blir det hull igjen. Så hvis vi kvitter oss med noe, så må vi fylle på det motsatte. Og når vi gjør det, hvis vi går rundt og da tar imot sånne treffpunkt, matcher, som jeg kaller det i mitt språk, hvis vi tar imot det, så får vi forløst, og vi får fylt på noe annet. Vi får forløst og fylt på noe annet. Og det skjer når elevene begynner å gjøre det, da begynner det å gå fort. Men det kan jeg jo se for meg, og jeg har jo jobbet mye med det selv, og vi skal jo jobbe med det i kursene vi har sammen og så videre. Fordi da ser man så veldig sin egen projisering. Når man projiserer ting over på andre, plutselig så er du kommet hjem og kjempeirritert, og så er alt partneren gjør er bare feil, og så ser du plutselig at oi, dette her skjer i min egen verden, og så skilte jeg på den personen der, eller at ble kjempeirritert på at han gjorde et eller annet sånn, eller hun gjorde sånn. Det handler jo om meg og min verden. Og en annen ting, når du er forelsket for eksempel, da, så er jo forelskelsen i deg. Og det har jeg tenkt mye på, at ok, i forhold til min kjæreste, snart mann da, så er det jo mitt ansvar å holde den levende. Fordi forelskelsen skjer jo inni meg. Det handler jo om hvordan jeg ser på han. Det må jo jeg ta ansvar for. Det er ikke det at han skal gjøre alle disse tingene, så skal jeg føle et eller annet. Jeg må jo ta ansvar for den følelsen. Så det har fascinert meg litt, fordi at jeg har aldri tenkt sånn før, at det skjer jo i meg. Så da kan jo jeg også gjøre det med alt mulig annet, altså hvordan ser jeg på livet? Jeg kan jo skape disse følelsene, jeg kan jo skape det og det perspektivet på livet som jeg ønsker. Og det husker jeg i depresjonen min, så jeg jo hele livet som mørkt, men det var jo jeg også som skapte det, alt det grå. Jeg måtte jo begynne å se på livet annerledes, se magien i det, og det du fokuserer på, det er jo det som vokser, det er jo det du ser. Og det er jo litt artig å tenke på at når vi ser på farger for eksempel, jeg ser på den blåfargen der, eller litt sånn lilleaktig blå, eller hva jeg skal kalle det, så kan det godt være at du ser den fargen helt annerledes enn meg. Vi kan jo ikke forklare blå, vi kan ikke forklare grønn. Så alt er jo egentlig veldig individuelt, altså vi lever jo egentlig veldig på mange måter i vårt eget univers. Absolutt, absolutt. Nå trakk jeg det litt langt her, men jeg ble litt filosofisk. Så tilbake til egenkjærlighet, da, en lang vei til egenkjærlighet. Så det du gjør godt for deg, det du skaper i deg, i ditt eget univers, det er slik livet ditt blir egentlig. Og konsekvensene, de gode konsekvensene av det, er jo da at du også hjelper andre og transformerer andre gjennom det også da. Og det er sånn, det er så vakkert, synes jeg, når vi mennesker forstår at vi skal ta eierskap til livet, at vi skal ta eierskap til oss selv, og at det å ta ansvar for meg da, at jeg tar ansvar for meg, det er ikke et tungt ansvar, det er faktisk selvrespekt og egenkjærlighet, og det gir en selvtillit, fordi at jeg er faktisk mitt ansvar. Det jeg føler, det jeg skaper, det jeg er, alt, det er mitt ansvar. Takk og lov. Ja, det er ofte at vi tenker at foreldrene skal ta ansvar, og det er alle andre som skal ta det ansvaret, og det husker jeg når jeg våknet opp til det at jeg må ta ansvar for mitt liv. Det var sånn, må jeg det? Filler, det er mitt ansvar, altså det er jeg som må gjøre dette her, altså, fordi det er litt det der, ja, men det er Gud sin feil, og det skjedde, og så bare havnet jeg her, men oi, det er jeg som faktisk må ta tak, og det er litt sånn ydmykende å komme til det punktet, men når man har kommet over det punktet, så blir det også en naturlig del, og så er det sånn man lever videre også, at man stadig tar den approachen til ting da, og det er jo det jeg kaller veldig empowering, altså det gir så mye kraft at du tar ansvar for livet ditt, og igjen denne bevisstgjøringen, og nesten ser hele livet som
som en lesning, ikke sant? At alt som skjer rundt meg er det er en læring i det. Det er kanskje ikke tilfeldig, jeg tror ikke på tilfeldigheter, det er noe for meg, og på en eller annen måte har jeg skapt det. Men nå blir jeg veldig filosofisk igjen. Ja. Helt nydelig. Vi har veldig likt trossystem her, Ja. og det er sånn, jeg synes det er så vakkert det, når vi forstår, når vi kommer til det punktet da, at vi forstår at det har lagt så mye til rette for oss selv, egentlig, på forhånd, noen kaller det skjebnen, og det å kunne gi oss selv muligheten da, ved en lesning eller ved å ta ansvar, at vi gir oss selv muligheten til å velge ut ifra de mulighetene vi faktisk har. At vi da ser på den veien som er fremover, og så tar vi beslutning hvordan har jeg lyst til å oppleve tida fremover nå. I stedet for, å Gud, hvordan tider blir det nå? Så kan jeg spørre meg selv da, hvordan har du lyst til å oppleve det som det ligger fremfor deg nå? Har du lyst til å skape mer moro? Har du lyst til å skape mer lekenhet? Har du lyst til å skape en større vennekrets? Har du lyst til å ha mer selskapelighet? Altså, hva har du lyst til å skape? Tanken om at vi selv da kan skape det, den blir så lett når vi først begynner å gjøre det. Det er sånn jeg tenkte sånn, jeg har lyst til å ha litt mer retreats rundt omkring. Og så 2 dager etterpå, så snakket jeg med ei som jeg snakket om før, kanskje vi skal samarbeide om et eller annet. Og så snakket jeg med henne på telefonen, og så sier jeg, du, men kan ikke jeg og du lage en retreat sammen da? Og der var det. Det var sånn, det ønsker jeg, og der er det. Så tenker jeg at vi mennesker, vi må ta det her ansvaret for oss selv, og vi må ta beslutninger om at, vet du hva, det her er mitt liv. Og jeg kan ikke sitte og kreve fra alle andre, fordi at hvis jeg har skapt det selv, så har det så mye mer verdi for meg, fordi at å få det bare lagt opp i hendene og sånn, så ja, det kan ha verdi det også, men når jeg vet at det her har jeg ønsket meg 2 dager siden, eller for et år siden, eller et eller annet, så har jeg ønsket meg, og så er det her, så har jeg en finger med i spillet, altså det er jeg som styrer spillet, som er da livet mitt, og da blir det sånn, det å skape jo mer egenkjærlighet, det å skape jo mer selvrespekt, når vi oppdager det, at ja, jeg kan bestemme så mye selv. Jeg er ikke prisgitt noen rundt meg. Noen. Ja. Og at altså, verden ligger for våre føtter. Det handler jo om perspektivet, og disse begrensende tanker om at jeg er for gammel eller sånn, og nei, har det ikke skjedd nå, så kommer det ikke til å skje. Men igjen, mye, at det er ikke begrenset. Begrensningene er i tankene våre. Ja. Og de er ofte da holdninger og antagelser fra barndom. Ja. Fordi at jeg kaller den barneoppdragelsen da, som har vært i veldig mange år, det kaller jeg, det er jo ganske brutalt å si, men det er makt. Fordi at når vi forteller andre hva de skal gjøre, nå må du sitte pent. Hva verden betyr nå det? Pent? Sitter du pent, eller er jeg pent, eller vi sitter jo helt forskjellig. Sitter jeg pent nå? Ja. Så når vi forteller barna hva de skal gjøre da, og hva som er feil, og hva som er rett, og sånn, for meg så blir det maktenergi. Når vi bruker kraftenergi i stedet, hvor at vi da lar dem få lov til å utvikle kraften sin, hvordan har du lyst til å gjøre det? Har du lyst til det? Vil du det? Hvordan føles det å gjøre det? Ikke at vi kommer og forteller at den tegningen var fin. Men jeg kan jo synes at den var fin, men du kan jo også spørre da, hvordan føltes det? Er du glad? Koser du deg? Har du det morsomt? Wow, har du tegnet? Vi har en annen, skulle gjerne ha en annen struktur på det her med oppdragelse, for da drar vi opp og sier at sånn skal det være, kontra det her opplæring. Hvordan vil du teste ut det? Sånn som jeg hørte en far som sa til et barnet sitt at, ja, har du gjort det på skolen? Har du tegnet på møblene på skolen? Hvordan har du lyst til å løse det? Ja, men pappa, jeg er livredd for at enn hvis læreren ser og sånn. Hvordan har du lyst til å løse det? Jeg har lyst til å vaske av etter meg. Ja, vil du at vi skal dra opp på skolen nå og gjøre det, eller skal vi gjøre det i morgen tidlig før skolen starter? Jeg har lyst til å gjøre det med en gang. Ok, så dro han opp, så gjorde de det. Og så var det gutten selv som fant løsningen, og så støttet pappaen det da. I stedet for å si at, du dam, det var dårlig gjort, nå får du straff.
Mm. Jeg skal gå og snakke med læreren, og læreren får du sikkert straff av, og så videre. Mm. Sånn at når vi har en mer sånn kraft, når at vi får finne løsningene sjøl i livet, vi blir ikke pålagt dem, men vi finner dem, da får vi en helt annen tilnærming til livet også, i stedet for at det blir sånn at myndighetene er foreldrene våre når vi blir voksne, eller regjeringen blir foreldrene våre, eller de andre, eller Nav, eller de andre blir Mm. dem jeg har krav på, Mm. så nå må jeg få. Kontra det her at hva har jeg lyst til, hva vil jeg, hva trenger jeg? Jeg har lyst til å skape livet mitt sånn, jeg har lyst til å erfare det her nå, og så videre. Så da blir vi Veldig. mer kraftfulle vesen. Ja, og vi er utrolig kraftfulle vesener. Ja. Hva er den største spirituelle innsikten du har fått i ditt liv? Oi, det var virkelig et stort spørsmål. Det her at vi kommer ikke alene til verden på et vis, fordi at vi har med det her sjelen på laget. Mm. Og at sjelen vil alltid, alltid, alltid vårt beste. Alltid! Mm. Og da kan jeg stole på det når jeg får beskjed, si opp lokalet ditt i dag. Ok, så jeg nesten begynner å grine når jeg skal gjøre det, men jeg drar opp og gjør det. Mm. Ikke sant? Så, og det å ha den her indre fasiten, GPS-en, sjelen, da, og vite da at det er essensen av meg. Det for meg er å leve spirituelt. For jeg er veldig sånn, jeg er jo trønder, og jeg er en veldig jordnær person. Og jeg liker det veldig sånn, du kan bevise, og det er fakta, og jeg er ikke så veldig høyflyvende av meg, for å si det sånn. Veldig jorda. Så det å kunne leve da med det her på laget, og vite at, vet du hva, det er faktisk noe som, det er en kontakt vi har i oss, vi kan plugge inn den kontakten oppe i pinnhalskjertelen, og så når vi er der, så blir det klarere å høre, vi hører klarere, vi ser klarere, vi føler klarere, alt blir tydeligere. Og det er ren fakta, vi er født med det. Det er ikke noe sånn hokus pokus eller noe rart, vi er født med det. Og ofte så er det sånn, hvis folk for eksempel, jeg husker jeg som snakket om at du har sett en sånn selvutviklingsbok som var så bra for det, det var om visualiseringsteknikker, så hadde hun suttet og visualisert seg og tenkt for seg det hun ønsket seg, og så fikk hun det. Og det er jo helt fantastisk. Og det var sånn som folk, ja, visualiseringsteknikker, det er bra, og det har jeg hørt, og det skal jeg jo gjøre, og så videre. Men tvert du snakker om å gå inn i tredje øye, så tror folk at det blir noe sånn, å ja, da er det noe skummelt, eller noen skal velge å tro på, ikke tro på, og så videre. Men det er jo senteret for sjelen vår, og vi har det alle sammen. Det er ikke noe hokus pokus, når vi søver om natta, så er vi der. Og når vi sitter og drømmer oss bort da, eller som jeg kalte når jeg var liten, for jeg var god til å drømme meg bort, så kalte jeg drømme meg til. For jeg drømte jo veldig om fremtid, og hvor jeg skulle, og hva jeg skal bli når jeg ble stor, og alt sånt. Store drømmer. Og når vi gjør det, så er vi automatisk oppe i tredje øye. Så vi er der alle sammen. Og så handler det om at, kan vi stole på oss selv? Selvfølgelig kan vi det. Det er jo den leken jeg snakket om i sted, den der, jeg er ikke bra nok en gang til å stole på den informasjonen jeg sitter og gir til meg selv. Selvfølgelig kan vi alle det. Selvfølgelig, det er din indre stemme, det er din informasjon. Så det er sånn jeg bruker å si til folk at når de går opp i tredje øye, altså, enten så kan det være en følelse, det kan være et ord, det kan være et bilde, alt er informasjon. Alt den opplever når den er i det punktet, alt er informasjon. Og alt er ens eget. Og det er det jeg synes er så, det er så vakkert, det er så flott, det er så betryggende, det er så godt. Jeg vet at skjer det et eller annet i livet mitt, så kan jeg lese på hva handler det om, hva kan jeg gjøre, hvordan skal jeg håndtere det, og så blir det så enkelt, og så lett, og så kjærlig, og så respektfullt. Det blir så verdig på et vis, kontra det her å lete etter svar overalt, og leken ikke bra nok leken da. Og apropos det, så har du jo snakket mye om det, men jeg spør alle mine gjester om dette her. Hva er egenkjærlighet for deg? Egenkjærlighet for meg, det hadde jeg svart annerledes før enn jeg svarer nå, for nå kjenner jeg egenkjærlighet ut for meg, det blir nesten sånn, det klarer jeg ikke å snakke om, som en sånn god, genuin følelse, som er en blanding av respekt, og sterk kjærlighet og ro, og en tilstedeværelse. Sånn at da kjenner jeg at det er akkurat som dagene nesten blir lengre, fordi at jeg er så til stede i meg selv, som jeg
aldri har vært i livet mitt. Og det her, den sterkeste formen for egenkjærlighet, den starta nå i november, rett før jul. Og fram til nå så har jeg det er nesten så jeg går og bader den følelsen. Og den får meg til å gjøre alt som er bra for meg. Den får meg til om jeg har så vært kjempeglad i andre mennesker før, så blir jeg enda mer glad i dem nå. For jeg ser dem ut ifra lys, ifra mitt eget lys, da, indre lys, den kjærligheten som jeg nå da har. Og den er så Nei, jeg har aldri opplevd så sterk som den er nå, og den gjør meg veldig godt. Og det gjør at jeg velger mye, mye oftere enn før å ivareta meg selv på gode måter, og at jeg velger meg selv først. Ikke som en sånn egoistisk handling, men som en sånn naturlig trygghet, sikkerhet og ro, da. Og så kan jeg faktisk se at enkelte situasjoner, at jeg kan se på enkelte situasjoner og tenke, bra, nå kan jeg beundre meg selv for det, at jeg taklet, tålet og tok imot den situasjonen. Når jeg ser tilbake på hun som satt ved senga til mora si, for eksempel, så kan jeg se på, så kan jeg beundre den måten jeg tok imot det på. Den verdigheten og den respekten og den kjærligheten jeg tok imot det på. Og da kan jeg kjenne at det kan jeg enda nå et år etterpå kjenne på. At jeg har med meg, og at jeg er glad i meg selv fordi at jeg da tok imot det så veldig. Så den forsterker seg. Og jeg kjenner at jeg endrer meg i den, fordi at jeg kjenner at jeg blir mer og mer ro og trygghet og godhet da, i meg, på grunn av det. Ja. Og så det største spørsmålet av de alle, som jeg spør alle, det er, hva er den dypere meningen med livet fra ditt perspektiv? Og det er helt klinkende klart å bli kjent med oss selv som spirituelle vesen. Og da mener jeg som både menneske og sjel på samme tid, sånn at vi vet at vi har med oss sjelen på laget, og at når vi skal ut på dypt vann, at vi vet at ok, si stopp da når jeg ikke kan gå lenger til sjelen, så da vet jeg at jeg kan gå dit og ikke lenger. Takk skal du ha for at du sier fra til sjelen. Og så tåler jeg såpass. Det er iskaldt, det er vondt eller vanskelig, og så plutselig så kan jeg kjenne at jeg blir kjent med meg selv. Når jeg går ut på dypet, eller jeg går ut i kaldt vann, som en metafor da, eller jeg står i situasjoner, og så har jeg den her tryggheten som jeg vet at jeg kan si fra til sjelen min, stopp meg når det er riktig, si fra når jeg må gjøre sånn, hvis jeg er ute og kjører, si fra når jeg skal svinge, hvis det er et eller annet. Og det er så... Det å bli kjent med seg selv på den dype måten, det er sånn som jeg kjenner at jeg unner alle. Tenker i barnehagen skulle vi ha startet med det her, at du kan bli kjent med deg selv. Hele poenget med å være her, er å bli kjent med deg selv i alle situasjoner. Nå er du sint, ja, da blir du kjent med den delen av det. Nå er du lei deg, da blir du kjent med den delen av det, og det er også ok. Hva trenger du da? Og da har vi fått en... verdig, respektfull, varm, vennlig, kjærlighetsfull verden. Men det kan vi jo skape hver en av oss inni oss, først og fremst. Og så kan vi skape det i verden etterpå. Jeg tror vi er på vei. Det tror jeg. Hva er ditt siste budskap til de som lytter eller ser på i dag? Kast den der leken, slutt med den leken, ikke bra nok leken. For vet du hva, alle sammen er vi så fantastiske. Det er sånn, for alle og en som har blitt lest eller har lest seg selv, så vet de mer at, vet du hva, vi er så mye større enn vi tror. Vi er så mye større enn de her tankene som løper løpsk, enn de her følelsene som kan løpe løpsk. Vi er så mye større enn det vi tror. Så det ønsker jeg for alle sammen. At alle skal forstå. Takk for at du kom tilbake på podcasten, Marit, og takk for alt det fantastiske arbeidet du gjør, og ikke minst alle kursene vi har skapt sammen, som du har på Wisdom from North, som er en glede å dele med andre, og gratulerer igjen med 20 års jubileum. Tusen hjertelig takk, og takk til deg også. Veldig, veldig fint å samarbeide sammen, og skape verden til et bedre sted.